Haraldsgata i Haugesund er langt ifra så tom som enkelte vil ha det til. Jeg ser at det er stabilt bra med folk fra mandag til i løpet av hele uka. Søndagen er det nede i gang, men mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag og lørdag er det masse folk. På snitt så er det nesten 50 000 mennesker som spaserer gjennom Haraldsgata fra nord til sør og litt opp i Skjoldaveien, som er der vi har målige punkter. Ja. Overrasker det heller deg? Ja, det over... Når vi har diskutert uten noe grunnlag, så er det jo vanskelig å si hva så mye og hva så lite. Men at det overrasker meg at vi passerer 200 000 mennesker i måneden, det gjør det. I desember satte Haugesund sentrum opp målere fire steder i Haugesund. Tre i Haraldsgata og en i Skjoldaveien. De viser at i underkant av 220 000 personer gikk forbi målepunkter i løpet av mars. Grunnen til at det har tatt litt tid før vi har gått ut med dette, da, det er jo det at jeg har suttet noen timer inne på Mani og loggført og telt inne på totalen og suttet og telt, og vi har hatt masse kontrollmålinger. Og så er jo telesystemet sånn at det er en wifi-trekking, så den tar signaler på telefonen din, og da har jo de systemer som er godkjent for å telle, da lager de et gjennomsnitt. Det er det samme når du det er det samme som TV2 eller NRK, hvem du stemmer på, hvor mange seertall er det på TV. Det er samme modulen eller samme systemet de beregner grunnlaget for hvor mange mennesker det er. Så kontrolltellingene vi har hatt, så har det skilt 40-50 mennesker. Og tendensen er tydelig. Mer aktivitet gir flere besøk. Når vi har aktiviteter i sentrum, så ser vi at tallene går opp. Så det blir veldig interessant med alle de aktivitetene vi skal fremover, om det vil vise igjen. På vær så ser vi nesten ingen effekt. Om det er sol eller regn, så er det ganske stabilt. Når cruisebåten la til kai en onsdag her for et par uker siden, så går onsdagen fra sånn ca. 6000 i snitt til 11-12000 den dagen. Og uka da i vinterferien, uke 8 eller 9, da var det jo sånn H100-uka med billige mat rundt omkring, og da så vi en økning på 2500 mennesker per dag med en gang. Så tilbud og litt kjekke ting som skaper aktivitet får en flere folk til å begynne på. Forløpig så står det her målerne i Haraldsgata og så deler av Skjoldaveien. Tenker noe ut i det her, eller hva ser man for seg? Det er jo i hvert fall 4-5-6 andre gater som folk ferdes i. Ja, det er jo alltid et spørsmål om penger. Nå har vi kommet i gang med fire, og vi har absolutt mulighet til å utvide, men da må vi få flere med på laget, og det tror jeg nok nå når ting skjer her, så får interesse rundt det, så skal vi nok få opp flere målere også. Mm.